Hei alle sammen, nå er klokka ett, og jeg sto for en time siden, men nå bare ligger i senga mi. Jeg tror jeg begynte å bli syk i går, altså, for det gidder ikke jeg. Hadde nesten feber. Men nå skal jeg ta meg en dusj, og så skal jeg på dass, og så skal jeg dra til re etter hvert, fordi jeg lovte dem, men jeg rakk ikke middag i går. Lovte jeg å komme inn i dag. Unnskyld for at jeg er sånn skikkelig grumpy nå, men jeg har vondt i halsen, og det er som en dritt. Så la meg bare våkne opp litt, så kommer jeg tilbake med et litt bedre humør. Jeg lagde meg litt frokost. Jeg lagde meg to knekkebrød med leverpostei og sylteagurk, et soya sjokolademelkeglass og te. This looks like this. Da tenker jeg at vi bare ser litt på YouTube, som jeg alltid gjør. Nå er klokka 2:15. Jeg har bare slappet av, fordi jeg fant ut at jeg har litt feber. Det er kjipt, men jeg tenker å dra nå til re, i hvert fall. Kanskje de har noen kur til meg. Og jeg håper virkelig at jeg blir bedre, fordi i morgen så skal jeg jo filme med 4. etasje, og jeg gleder meg veldig, så jeg håper at det ikke blir noen problem. Vinter og snø og sånn, det funker ikke på meg. Jeg blir syk med en gang. Tenker jeg at jeg gjør meg klar, så drar jeg til re, og så ser vi hva som skjer. Ja, hva skal jeg si? Det skjer ikke så mye på jobben min nå. Smakte den, ikke til meg. Det der, ja. Hei, hei. Long face. Jeg vet ikke hva jeg skal si, jeg kan ikke vlogge. Jo da, jeg kom på jobb klokka 9, og frem til 9:30 betalte jeg regningen. Ja, nå skal vi ha gått og handle. Ha det. Åh, det var lett. Ha det, vloggen. Skal vi finne noe sexy klær? Ivar, kom. Ivar. Ivar. Ida. Er det Morten Olsen? Ja. Men hva blir du sendt ut på? Du får det på e-post, holdt jeg på å si, og så får du melding på e-post. Jeg tror ikke heller du har fått den. Skjerpen, til lengre rang og vrin du har, til lengre tid tar det. Den har du ikke i sånn, da. Det der var jo telt. Og lø da. Sjekk han der da. Sjekk han der da. Da har du litt å vokse i. Hva er du da? Hvis vi ser nøye her nå, så ser vi at mamma i sitt rette har blitt alt. Kjenne mekanismen. Gå rundt og kjenne på alle jakker. Det er en mamma i utsetning. Her ser vi tøffelen, som følger etter mamma overalt. Veskebæra, da ser vi tannmålingen. Dritt av livet. Jakkeshopping er litt mer krevende enn som så fanns. Vi finner ikke hva vi har. Det er kritiske tilstander. Det er full fart foran her, altså. Her er det tempo. Og da unna det der. Se på at du jobber kjøttdisken i meny. Ta den på ordentlig, da. Nei, med Daniel. Du likte de rullene med rullene. Nå er klokka 7:30, og nå drar jeg hjem fra re, fordi nå orker jeg ikke å fly rundt i de butikkene hvor pappa og mamma og hans Ivar krangler om bukser og jeg vet ikke hva. Så drar jeg hjem, og så må jeg, det jeg skal egentlig er å sende ting til regnskapsføra min, bilag og sånn, og så betale litt regninger, og så ja, det blir kjempe kjøy. Da snakkes vi senere. Nå er klokka 2:30 på natta, som er litt dumt, fordi jeg skal opp klokka 7:30-tida. Dette er veldig dumt, men jeg tenker at jeg fortsetter den vloggen her i morgen, sånn at det blir litt mer content, siden det ble en brått ending. Jeg fikk besøk av vennene mine i dag, så jeg orket ikke å filme det. Som sagt, det er ikke noe særlig å filme heller, hvis vi sitter på og ser på TV. Jeg tar med dere i morgen, og jeg skal til Oslo, så da skal jeg til Oslo filme med Sander, med NRK, så det blir jo litt gøy. For da skal Sandra og jeg vet ikke, jeg finner på et eller annet etterpå. Og da skal jeg stå opp tidlig, så skal vi dra inn til Oslo 9:00. Så ser jeg hva dagen bringer. Så nå tenker jeg at vi bare ser i morgen. Så
Hei, og velkommen til 11. desember. Tida går fort, ass. Ok, klokka er nå 8:30, og jeg skal ta toget klokka litt over 9. Jeg tar nå opp litt Black Mirror, og så skal jeg dra til Oslo. Det blir gøy. Det er nesten ingenting som skjer nå. Jeg er bare superduper trøtt, så jeg tror jeg bare snakkes når vi er enten i Oslo, eller hvor vi er, eller på tog, eller jeg ikke bare kjører. Halla, det er meg igjen. Jeg tar med vloggen til Amalie igjen, for hun glemmer å vlogge. Jeg må påbegynne på det, for det er vloggmas. Det er god julestemning og hele pakka. Ja. Hvordan var opptaket, Amalie? Var det gøy? Ja, det var vanskelig. Smalt fra deg. Det var vanskelig, kan jeg si. Hvor er du der? Planen videre nå er at vi skal se på Amalie på Disney Channel. Åh. Dere kan se klipp her. Nei, men jeg gleder meg veldig til det. Det blir faktisk ukas høydepunkt. Hun er veldig kritisk til sin egen prestasjon. Men jeg tror det var sikkert. Du har ikke sett det engang. Når du ser det, så kommer du til å skjønne hva jeg snakker om. Du kommer til å sitte her og sånn, oi, er det deg? Ja, men det er det som er gøy. Det er som Herman på jenter, det. Du er for kynisk til dine egne prestasjoner. Nå er jeg mer grei med deg, ikke? Lik denne videoen her. Hvis denne videoen får, la oss si ydmyke 2000 likes, så skal Amalie Olsen lage react-video på da hun var med på Disney Channel. Så det bestemmer du? Ja, jeg bestemte det akkurat. 2100. Nei, 2400, for det er 2400, for det er 24 luker og til jul. Og siden det er jul, så må vi gjøre det. God plan. Vi ses når vi skal ta og se på Disney Channel. Weppe! Du er pepperoni-menneske, ikke sant? Fuck yeah! Vi skulle egentlig på noen restauranter, men alle var stengt. Klokka er litt sånn, den er ikke så mye. Så det ble heller Domino's og The Club med Amalie Olsen. Det blir spennende. Jeg gleder meg veldig mye. Den tripoden din er egentlig ganske bra, ass. Nei, den er veldig bra. Åh! Finner du den? Ja, der ja! Jeg fant den der! Ja, nå er jeg faktisk kjempespent. Dette blir moro. Har du noen siste ord? En forsvarstale? Et eller annet? Fuck you! Ok. And on that note, så setter vi i gang. Spennende. Nei! Det er det verste! Hei, alle sammen. Jeg er Jenny Sofie, og dette er The Club Style. I dag har jeg med noen du kanskje har sett før. Amalie Olsen. Takk for at du vil henge med meg i dag, Amalie. Hei, Jenny Sofie. Amalie, du vet hvor mye jeg elsker mote, sminke, og hvis du bringer alle disse tingene sammen, så er det den perfekte frisyren. Har jeg rett? Absolutt, hår er en så god måte å uttrykke seg på. Ok? Hva ser du så synssykt oppsatt ut? Vinner jeg? Jeg liker noe av det samme. Jeg liker å få litt vekk av ansikt, så bare sitte stille meg litt. Det er helt fucking klare, den frisuren der. Når jeg er ferdig med frisuren, tar jeg og børster håret fra siden. Nå er håret satt opp i en mistale. Er det en size? Gud, far du gutt med en båre med en sånn som jeg gjør. Så, hva synes du om det? Jeg elsker deg. Jeg har ikke hørt at du får det vekk ansiktet mitt. Jeg elsker deg, hun elsker deg. Hæ? Åh, jeg måtte du gjøre han utrolig. Jeg elsker å si helt at du var den prinsesse. Jeg forventet ikke det, jeg også. Det er håret litt rart. Hun har vært litt romme. Og veldig klart. Nei, jeg forstår hvorfor du ikke trenger det her, faktisk. Se, jeg vet ikke så sysselig. Altså, det er kanskje det sykeste av det. Dere står der og ser ut. Og hvorfor står dere der og bare aksepter det faktum at dere bare kødda til huden til hverandre, egentlig? Det er faktisk noe av de rarere jeg har sett. Jeg trodde jeg skulle si sånn, ja, nei, det var ikke så ille, men det der var ille. Nei, det var gøy. Men gitt, lager mest julepresang. Du må jo titte nærmere på dette. Skal jeg se på fotball? Skal menn være menn, hæ? Nei, ha det. Hva skjer? Du er sikkert på feil setting. Nei, nå filmer jeg. Oi, herregud, hvordan sagt bra jeg har vin i hele trynet. Vin? Vi drikker ikke vin, vi har... Solbærsaft, sa jeg. Flink. Jeg sa solbærsaft. Skal du virkelig ha en så lite flaté enn Mikkel? Ja, den er litt bedre. Ok, ha det. Var det også? Ha det, vloggen. Excuse my face, jeg har bare klemt litt på sånne hudormer. Nå er jeg hjemme fra Oslo, og det var veldig koselig. Kos som jeg lager med Jan Sander, og vi spilte inn veldig mye bra i dag. Jeg fikk ikke filmet det så klart, fordi det kom jo på 4. etasje sin YouTube-kanal, så følg med. Så tusen takk for at du så på den vloggen her. Jeg føler den vloggen her ble bra, så jeg håper det er riktig. Og så snakkes vi i min neste vlog. Ha det.